jeg skjønner fortsatt ikke hvorfor. Har du ikke spilt i en reklame før? Det er sånn det er. Hør, musefletter. Det er sånn han jobber, så hold munn og bare jobb. Du vil ikke tulle med meg, fordi jeg... Vi filmer! Hallo. Jeg så deg ikke der. Jeg er Michelle Hathaway. Velkommen. Vi på Kvadratpai er et familieeid bakeri som bruker de beste ingrediensene for å lage verdens beste paier. Bare spør min falske juksedatter. Altså, vil en gærning gjort dette? Ja!